magiker. Nær magiker. Jeg gjør trylling på nært hold, holdt det på å si. Det viktigste for meg er bare å kunne underholde folk og få folk til å smile. Skal du lure oss nå, da? Jeg tenker å finne på noen morsomme greier. Du må ha liksom, du kan ikke skjelve for mye på hendene når du skal utføre det gode triks. Nei, det er sant nok. Veldig mange ting som kan gå galt i dag. Men man må bare ta sjansen. Hello, hello, hello. Hva heter du, og hvor gammel er du? Mitt navn er Tom Henning Thorsen. Jeg er 31, og jeg er en magiker. Ok. Og hva gjør du til vanlig? Jeg er kjøttskjærer på meny. Jeg elsker deg. Ja, deilig. Vi gleder oss i hvert fall. Senere. Ja. Tusen takk. Som sagt, til å være magiker, jeg er en veldig rar person, men jeg har en veldig god begrunnelse for det. Jeg har noe som heter Asperger-syndrom. Oi, nei, Gud. Hva? Hva er det da? Skal du? Spørsmålet er, liker dere korttriks? Ja. Dere gjør det? Ja, good. Jeg har tenkt å gjøre noe helt annet i dag. Jeg tenkte heller å gjøre noe som jeg alltid lurer veldig på. Folk spør meg absolutt hele tiden om jeg kan trylle med lotto. Nei. Tippekuponger, ja. Beste måten å jukse på er hvis jeg bare tar det og går 1, 2, 3. Gjør det om til penger i stedet. Hva skjer? Nei, for ærlig. Ja, du kan sjekke ut at det er ekte hvis du vil. Bare på det. Wow. Jeg trenger den til bussen igjen, mann. Men jeg liker heller å bruke hverdagslige objekter til, så jeg lurer på om jeg kan bruke noen ringer til noen her. Jeg ser dine ringer i en fin størrelse. Kan jeg låne en av de? Ja, det kan du. Herligt. Jeg bare tar av mine, så det ikke forvirrer folk. Ja. Som om jeg ikke forvirrer noe nok fra før. Dette er din ring. Jeg kan først ta den av sånn der, så kan du se han hoppe opp igjen. Hva? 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 Vet du hva det beste er? Hvis du er gift og skal opp byen, så får du lære deg triks her. Du kan ta den fra den ene fingeren og hoppe opp på den andre. Hæ? Hæ? Ja, det er hans ring. Herregud, du kan sjekke den hvis du vil, men du ser han forsvinne hele veien tilbake på en finger. Nei, jeg skjønner. Hva? Hæ? Hæ? Hva? Oi. Hva? Problemet er at det skjer hele tiden, uansett hva jeg prøver med at jeg har på tilbake. Den eneste måten jeg faktisk får denne ringen av på, er hvis jeg tar den rett av gjennom fingeren. Au. Vær så god. Hva er det? Hva? Hva? Tusen takk! Jeg er fortsatt veldig confused. Jeg prøvde å analysere deg. Jeg prøvde å sjekke nøye med på hva du gjorde, men jeg skjønte ingenting. Hadde du skjønt noe, hadde ikke jeg hatt en jobb. Det her har jeg faktisk aldri sett, og det her fascinerte meg veldig mye, så jeg likte det her veldig godt. Tusen takk. Utførelsen din er nydelig. Close-up er den mest fascinerende og rene formen for trylling, for det er ingenting som er usynlig her. Og for å gjøre de tingene du gjorde i dag helt sånn clean, det er mye timer på bare det ene trikset der. Dette har det nå vært veldig alene for lenge. Du blir veldig flink med hendene. Det er veldig, veldig kult. Veldig kult. For en med et veldig barnlig sinn som elsker tryllekunst og som ikke skjønner noen ting, så må jeg si at dette her var imponerende, magisk. Det at du var her,
Det var ikke noe, det var ikke noe juks, det var ikke noe liksom noe ekstra noe stafasje eller noe, det var bare liksom. Selvfølgelig juks er du bare skjønner ikke. Ja, det, ja, det skjønner jeg. Nei, men at det var. Altså det. Okay. Nei, men at det var, at det dine ferdigheter som står i fokus, og du grisegod, og det kjempegøy å bli lurt av deg. Digga det. Det gjør jeg. Jeg gleder. Skal vi stemme, eller, folkens? Ja. Jeg skal ikke gå rundt grøten. Jeg stemmer, ja. Jeg sier ja. Altså, den reaksjonen som du vekker oss, Kima, for eksempel. Altså, jeg tror at du kan faktisk trylle rundt en frosk hvis du har lyst. Den veldig kult. Det et ja fra meg. Ja fra meg. Jeg vil bli lurt igjen. Ja fra meg. Ja! Du videre. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge. Eller se med på Discovery Plus her. Eller på YouTube her.